I dag skal vi få stifte nærmere bekjentskap med Trond Lie, som kanskje mest kjent for her i Halden-distriktet for allsang. Men han så mye, mye mer. Og jeg vet faktisk veldig få mennesker som har opplevd mer i livet enn det Trond har. Det skal vi få høre litt mer om nå. Velkommen hit, Trond. Takk skal du ha. Ja. Du har en veldig spennende bakgrunn. Jeg ble godt kjent med de 8 årene under allsang. Ja. Og fikk høre litt av hvert, men det var bare sånn bruddstykker av ting du har opplevd. Så jeg tenkte vi kan begynne litt på barndommen din, ja. Som var på Mysen. På Mysen. Ja. Og du har bakgrunn da ifra Momarkedet. Kan du fortelle litt om oppveksten og det du opplevde på Mysen som barn? Ja, altså alle vi som vokste opp på Mysen, jeg vokste opp i Storgata 10 på Mysen, og Mysen er jo... Det er jo verdens navle, var i hvert fall det på den tida der. Men alle som vokste opp eller bodde på Mysen var jo mer eller mindre med på Momarkedet. Og så var det sånn at faren min, Knut Lie, han var jo med og fikk artister dit og jobbet med dette her gjennom mange år, helt siden 1950. Og da var jo vi ungene var jo med og hjalp til og parkerte biler, og speideren var med, alle foreninger var med. Så man ble involvert i det. Jeg kan huske fra min barndom at Mysen var da, som du sa, Østfolds navle, en uke eller to på høsten, ja, var det vel? Ja, 10 dager. Ja, 10 dager, ja. Mm-hmm. Ja. Men du fortalte også noe i sted om den bakgrunnen for at det hadde vært ble forbud mot å ha noe på Momarkedet hvis vi går langt altså, tilbake i tiden. Momarkedet, altså ja. Hele, det er jo Momarked, ikke sant? Det er ja. Jo sted på, rett på utsiden av Mysen opp ved Momarken, krysset med travbanen og sånn. Det er jo tradisjoner helt tilbake til 1700-1600-tallet faktisk. Men så var det jo sånn da, at det var marked, og da var det var okseløp, og det var jøglerier, og det var mer enn 47 skjenkesteder med brennvin, som de brant selv sannsynligvis. Og da ble bønnene liggende fulle der oppe i stedet for å ta inn kornet. Så da ble det en sånn kongelig resolusjon som sa at nei, det her må vi slutte med, sånn momarked, det er ikke noe. Og så var det da på 1950, at Røde Kors satte i gang og tenkte at Røde Kors-uka, den kunne man få inn penger, skal vi ikke ta opp den arven med å arrangere Momarked, og da litt uten disse skjenkestedene, da, og litt i humanitær ånd. Mm. Og så ble det jøglerier, og så ble det artister, og så ble det TV-sendinger, og så utviklet dette her så til å bli svært. Og på det meste så sendte vi jo i 1981, så sendte vi jo TV til 150 land fra Mysen. 150 land? Ja. Jeg husker jo at det var veldig mange kjente artister. Det ble jo nesten en tradisjon at de som vant Grand Prix kom til Mysen. Mm. Mm. Men det var også noen virkelig på den tiden store navn som Bing Crosby. Og, ja, ja. Og jeg vet jo at du ble godt kjent med noen av de og har vært hjemme hos de som venner faktisk. Og, kan du fortelle litt om den tiden der? Det var jo...
tilbake til det med Grand Prix, for å ta det, i 1981 så kom alle de vinnerne, for da feiret vi 25-årsjubileum fra Eurovision Song Contest ble startet, og da kom alle disse med ABBA i spissen, og alle disse artistene kom da til Mysen, og da, det var da vi sendte til alle disse landene. Mm. Utover det så var jo stjerner som du sier, Bing Crosby, Julie Andrews, Cliff Richard, Shirley Bassey, Engelbert Humperdinck, ABBA, ikke minst, mm. Tina Turner, mm. Tommy Steele, altså det var, jeg vet ikke hvem, som ikke var der, og mm. så var det ikke hotellfasiliteter og sånn, og for eksempel Bing Crosby hadde faren min skrevet brev med i 10 år, altså det var brev, det var jo før, og så kom litt telekser og sånn, det var jo lenge før faksen var finnet opp til og med, ikke sant, og da ble det til at de bodde hjemme hos mor og far da, så de ble jo godt kjent med mange av de, og ikke minst Vera Lynn, hun var jo der i mange år, og bodde hjemme, og det var tea time, og vi satt og drakk te, og spiste kaker og smak, så du fikk en sånn der, du møtte de på en sånn litt spennende måte da, og litt personlig måte, så det var kjempegøy da. Du har også vært hjemme hos Bing Crosby? Nei, det har jeg ikke. Har du ikke det? Broren min var det. Åja, oh, det har jeg hørt. Ja. Ja, så jeg var ikke hjemme hos han, for nei. Bing Crosby, han døde jo i Europa. Den siste TV-opptreden han gjorde, det var på Mo-markedet. Mm. Så reiste han videre, og så reiste han til Palladium, og så, det var ikke TV. Og så gjorde han med, så døde han i Spania samme året. Mm. Og da mor og far var invitert over der, og han hadde jo med sønnen sin, som heter Harry Crosby, de gjorde en duett. Mm. Og Harry, han skulle begynne på kunstskole i London. Mm. Men han kjente jo ingen, og når far døde, og, altså hans far døde, så kom han tilbake til Mysen, han, og så bodde han hos oss i 3 uker, mens de ordnet formaliteter og sånne ting. Så. Og ja. Da ble jo broren min, som ble litt kjent, bedre kjent med Harry enn med meg, han var hjemme hos Harry, Bing Crosby da, i Los Angeles. Ja. Er det noen av de artistene der som du vil fremheve, som det var spesielt hyggelig å være med? Altså, jeg er jo sånn superfan, eller var superfan av Tina Turner. Ja. Så når hun kom til Norge og til Mo-markedet, da var det, kan du tenke deg, jeg er en voksen mann i en tatt bolig i en litt eldre kropp. Men, men da var altså, det var stort å møte Tina Turner. Mm. Og hun gjorde en konsert, og det hører med til historien at det var eneste gangen som, det var i 1982, og da var det sånn at NRK var veldig sånn, vi sendte jo fra Mo-markedet hvert eneste år, jeg kom stolt opp til NRK og sa at, vet dere hva, i år skal vi ha med Tina Turner. Og så sa han, nei, men i år skal vi gjøre helt noe annerledes, så vi sender ikke fra Mo-markedet i år. Det ble ikke sendt. Det eneste året vi ikke har sendt fra TV, og jeg bare sier, men vi kjørte jo konsert og full rulle uavhengig av TV. Jeg tror de angret litt på det etterpå. Ble det filmet? Ja, men vi har opptak fra det. Ja. Det var kanskje der du fikk da starten på eventyrlig på dette eventselskapet ditt. Du hadde jo fått dette inn med morsmelken, du da. Ja. Ja, hele den eventgreia startet egentlig med at en artist som heter Nils Sedaka var i Norge og var på Mo-markedet, og så gjorde han en duett med Sissel. Mm. Så Sissel var litt forkjølet og litt sånn, og så var det direkte sending selvfølgelig, og så husker han ikke helt tekstene. Så han satt der og spilte piano, og de sang, og han så på henne, og foredro liksom teksten sånn at hun skulle klare, ikke sant? Og det ble et sånn magisk øyeblikk hvor de to fant hverandre, og når de reiste hjem, så ringer kona til Sedaka, til meg, og sier at kan vi ikke lage en turné med Sissel og Sedaka i Skandinavia? Når var dette? Hvilket? Ja, det må ha vært i slutten 80, ja, 89, 90, ja, ja. Og sånt. Ja. Og da, eller kanskje det var senere, kanskje det var 92 eller noe sånt. Mm. 91, 92. Mm. Så kona til Nils i dag har ringt deg. Ja, ja. Men så var jo de var jo signet til noe som heter William Morris, som er det som heter Live Nation i dag, som var det største. Og det er en kar der som heter Keith Nesbitt, han skrev kontrakter og sånn, og så sa han at hvordan i alle verden klarer å selge. Vi solgte ut Spektrum 3 ganger, og vi solgte 24 000 billetter. Mm. Hvordan klarer å selge 24 000 billetter med Nils Sedaka i Norge? Mm.
Så ja, du får komme over og se. Så han kom over. Mm. Og så sa han, ah, Sissel. Ja. så det var... Men da fikk jeg litt smaken på det da, også, og jobbe med dette. Også. Mm. Så startet jeg dette eventyrlig etter hvert, som er basert på eventyr. Mm. Event. Mm. Yr. Jeg er litt yr. Og så heter jeg Li. Ja. Så det ble liksom eventyr-li. Det skal komme litt mer innpå etter hvert, men først må du fortelle litt om... Jeg visste ikke at din far hadde vært, jobbet med norske hoppere, og at du hadde vært med på tysk-østerrikske hoppuka som, med faren din, og olympiader og alt. Kan du si litt om hva han gjorde? Ja, han var jo leder for... Det var jo den perioden med Virkola, Engan og Brandsegg og alle de gutta der, så det var jo mye... De vant jo VM og OL og hva som, altså, og ikke sant, den gangen de gikk jo opp, jeg husker, altså vi var med på tysk-østerisk hopp, ikke var med, far var leder for disse hopperne i mange, mange år. Mm. Var med to olympiader og sånn, og så tenker jeg, jeg har noen bilder av det, da gikk de opp med skia, sånn, ikke sant? Og Brandsteggen, han kom opp med snipen i Munnviken og gikk oppover, ikke sant, sånn, med skia på, mellom pausene. Og i pausen sto de og røyka og koste seg. Så det var andre tider da, men de vant. De gjorde det bra. Ja, ja, det er det, hva du opplevde. Du hadde også faktisk en veldig kjent hopper som din bestefar. Ja, altså, mor er datteren til Sigmund Rud, altså, han var verdensmester, først som hoppet over 100 meter på ski. Ja. Og broren til Birger, da, som vant OL både utfor og hopp, faktisk. Mm. Han tok jo, han vant til hopp, men så var det godt å hoppe, så kjørte de utfor bakken, og så gikk jo de litt sånn, så han hoppet jo mer nedover enn han kjørte, så han kom inn på bra tid, og han vant i utfor også. Ja, det har jo gått dokumentarer om de tre brødrene på TV, det er veldig interessant å se på dette her. Men jeg visste ikke at det var noen familie der. Ja, det var interessant å høre. Allsang på grensen. Det jo, overtok jo du etter en del år, og det ble en eventyrlig suksess med veldig mange besøkende til Halden. Av alle de artistene som er der, hvis vi bare skulle vise et lite kutt, jeg har mitt favorittøyeblikk, for jeg var jo på nesten alle allsanger i veldig mange år, og det er da Jahn Teigen kom inn med den lange kappa, så vi kan se et lite kutt på det her nå. Når Jahn Teigen kommer inn og overrasker alle i publikum med å komme bakfra. Det var et sånt magisk øyeblikk hvor de kalt ned ryggen på veldig mange. Skal vi nyte det noen sekunder her nå. Ja, det var et magisk øyeblikk, akkurat det der. Mm. Det var det. Noe kanskje mange ikke vet, det er at du også var manager for Jahn Teigen. Mm. Du har mange av store artister i din stall, så du driver ikke bare med event, du driver også som manager for artister. Mm. Ja, det er ikke helt riktig. Jeg var manager for Jahn, men vi har ikke så mange artister som vi... er manager for, men akkurat når det gjelder Jahn, så har jeg jo jobbet med han siden 70-tallet, ikke sant? Han var på Momarkedet i 78 første gang, tror jeg, og vi har kjent for han et langt liv, og vi jobbet masse sammen, og etter hvert så ble det naturlig at jeg overtok den managerrollen som jeg hadde da de siste kanskje 10-15 årene han levde. Mm. Og i hvert fall det. Mm. Og det var utrolig, vi var jo gode venner og hadde utrolig mye gøy sammen, men han ble dessverre syk, så han fikk ikke liksom gjennomført alle de planene han hadde de siste årene. Mm. For da var han rett og slett ikke i stand til å jobbe på den måten han ønsket. Ja. Han var veldig plaget og gikk, tror jeg. Ja, det var ikke så. Det så litt sånn fælt, men han hadde ikke noe vondt av det. Nei. Så han sa i hvert fall og klaget veldig lite. Mm.
Men han var, han, når han gikk bort, så sa han jo at det, her ble liksom drømmen, ble, eller virkeligheten ble større enn drømmen. Ja. Så han var veldig fornøyd ja. Med det han hadde fått i. Ja, ja. Men personlig så synes jeg det var synd, fordi at det, han kunne utrette så enda mye mer. Mm. Og ja, han kunne virkelig, han hadde så mye på gang. Mm. Det, du sier at han kunne utrette mye mer og var fornøyd, men du har også all grunn til å være fornøyd med alt det du opplevde i eventyrlig. Du har fortalt om hvor mange land du har vært i, med, og jeg har satt og lest litt om, liksom, litt om suksessen til eventyrlig, og for meg ikke... Virker det som at nøkkelen ligger i å ha det morsomt på jobb? Ja, ja, ja. Det virker som det ligger ja. I alt du gjør, at det skal være gøy. Ja. Og hvis man har det gøy, så lykkes man som regel. Hvis man kan ha en kombinasjon av å lykkes og ha det gøy, ja. Så må det bli suksess. Jeg tror det er viktig. Jeg tror det er veldig viktig å ha, ha det gøy. Og så tror jeg en annen ting, liksom at man er sammen. Ikke sant? Det er jeg har hele tiden vært en sånn lagspiller og en team. Altså, vi er jo... Det er jo ikke meg, det er jo liksom, allsammengrensen er jo allsammengrensen, momarkedet var momarkedet. Mm. Det er jo alle rundt, hvordan, ikke sant, noen, akkurat som det er et fotballlag, en skårer mål, en står i mål, en annen skårer mål, og noen er i forsvar, og noen er på vingen. Mm. Så noen må være overalt, men det er jo viktig at det laget har det gøy. Ja. Og da må kanskje den som er lagleder, eller da må du være, ha det gøy. Og så tror jeg en ting til, det er også, tenke prosjekt, liksom, la oss ikke, det er sånn, hvis du bare går inn, tenk meg, og så begynne på en jobb, og så skulle den vare, liksom, livet ut og være akkurat lik. Mm. Det er, jeg har full respekt, og synes det er imponerende, de som liker det, for mange som liker den tryggheten, og den, men det å vite at noe starter og noen slutter, det prosjektet, så kan man evaluere og ha det gøy sammen, og enten feire eller gråte, eller hva man nå gjør, men det er ferdig, og så går man i gang med noe nytt, og spennende. Ja. Og fordi om jeg er en voksen mann, så tenker jeg sånn enda, det er hele tiden nye prosjekter, og i eventmarkedet da, så er det alltid nye utfordringer, for det skal bare gjennomføres en uke eller to dager, eller det er prosjekttenkning hele tiden. Da. Kan du si noe om hvor mange land som eventyrlig har brakt deg til? Altså dette eventmarkedet, som du sier? Jeg har vært i alt fra Kina, Saudi-Arabia, Oman, Myanmar, India, Brasil, Thailand, Malaysia, Filippinen. Jeg vet ikke hvor mange land, altså det er utrolig mange land. Mm. Men jeg har vært så heldig å få jobbe sammen med en malingsfabrikk fra Norge som heter Jotun. Ja. Og de åpner fabrikker rundt omkring i verden, og jeg har fått lov til å være med der. Og senest så var vi nede i, lagde et stort arrangement nå i høst foran pyramidene i Egypt. Og, og så det er så, og de er veldig lekende og farverike, ikke minst, og få være med. Og da er vi bare med og prøver oss å skape og den illusjonen som de ønsker å bringe videre. Da. Men du hadde en god historie om akkurat det eventet foran pyramidene fra september i fjor. Ja, det er jo, man skal jo gjerne bygge en liksom bro mellom det landet Egypt og Norge. Da, liksom finne. Og da var det sånn at Ole Bull, han lagde et veddemål med kong Oscar den annen om at han skulle reise ned til Egypt og stå og gå på pyramidene og stå der og spille på solen jeg ser. Ikke sant? Mm. Og det er jo... og så ble det laget en film om Ole Bull i 2005, hvor Henning Kraggerud spilte hovedrollen som Ole Bull. Mm. Og da ble det filmet at Kraggerud klatret opp på toppen, sto der og spilte på solen jeg ser. Mm. Så når vi gjorde dette eventet, så viste vi da filmen om Kraggerud der, og så kommer Kraggerud med datteren Alma, og så går de ut og spiller på solen jeg ser, og norsk musikk for disse... egypterne da, og lager denne kunstneriske og liksom kultur, så man blander kulturen og så får den der bondingen som man gjerne vil ha da. Mm. Så det var gøy. Ja, jeg klarte det. Men Trond, du er så mye mer enn eventyrlig. Du har også en bedrift som lager dyner. Kan du fortelle litt om bakgrunnen for den bedriften og
for at den har vokst og grodd i tillegg til alt annet gjør. Ja, det var altså det, den startet med at norsk dun, ikke det? Ja, jo, norsk dun og Norway Group, norsk dun heter ja. Den også, vi har en fabrikk på Mysen og så en fabrikk i Danmark faktisk. Ja. Og noen salgskontor i Sverige, så det skandinavisk, og vi designet sengetøy og gjør litt av hvert. Men det som bakgrunnen for det var at faren min og hans bror, de hadde en tekstilforretning i Mysen, og der hadde de med kjelleren en gammel rensemaskin som renset gamle dyner og satte på nye trekk. Og så når jeg vokste opp, så måtte vi ned der og rense dyner, og når jeg fikk lappen, så måtte jeg kjøre disse dynene til Oslo og ut til kunder og sånn. Så når far døde, så tenkte jeg at jeg kanskje skulle starte med produksjon av nye dyner i stedet. Mm. Så da startet jeg Norsk Dun i 1989. Mm. Så det har gått fint. Så det har vært en bra... Så vi er største produsenten av dyner og puter i Skandinavia, faktisk. Mm. Har du flere ting på lur? Ja. Flere bedrifter på lur? Nei, men det jeg er mest stolt av er at jeg er ideolog i Kongelig Norsk Irritasjonsforbund. Det er det som driver meg videre, ikke sant? Ja. At du kan... Nei, du må ha, som du sa, du må ha det gøy. Ja. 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 Så det er mye gøy. Ja, ja. Hvilken hendelse eller hvilket... Event, hva er du mest stolt av hvis du går tilbake? Du har så enormt mye å velge på. Hvis du skulle lage deg 3-4 headlights når du skal gå med pensjon en eller annen gang i fremtiden, og se tilbake de 3 tingene, eller de 5 tingene, var det beste jeg laget. Gjorde det. Altså, igjen så er det ikke jeg som har laget, men jeg har vært en katalysator. Jeg har prøvd også å komme, men jeg er veldig stolt av at vi klarte, faren min døde i 1980. Og han hadde allerede ideen om også, skal vi ikke samle alle disse Grand Prix-vinnerne i 81 for å lage et 25-årsjubileum fra Mo-markedet. Og det fikk jeg være med på, og det er jeg veldig stolt av at vi fikk til. Og da, som sagt innledningsvis, så sendte vi dette her til 150 land direkte fra Mysen. Og det regnet bøtter og spann, og at vi fikk den der... sendingen trykt i havn, og tenkte jeg hva det betyr da, å sende fra Meissen i Østfold til ut i store verden. Ja, ja. Og der var det liksom kom, ja, det var kjempegøy. Ja. Det er jeg stolt av, det synes jeg var kjempemoro. Ja. Og så er det morsomt, så er det mange sånn, så var jeg med under verdensutstillingen i Shanghai, og så gjorde et, da gikk vi inn, i en hall hvor vi skulle gjøre et event for 7000 mennesker. Men vi hadde 24 timer å rykke inn på, og vi hadde med Shanghai Symfoniorkester som band. Og det var svært kor, vi var 130 stykker på scenen. Og det var, altså da gjorde vi, det er kort tid. Du skal bare inn og skal gjøre event og skal ut igjen, og så er det. Så da leide vi en hall ved siden av, så vi hadde hele Symfoniorkestret inn. Vi gjorde prøvene med artisten og alt mulig, og da var hvert instrument mikket opp da. En, altså hvis det er 8 fioliner, så er det 8 mikrofoner. Mm. Så liksom, og så er det bare å gjøre de prøvene, og så er det en som da trykker save, og så er det da forhåpentligvis lagret den lyden som vi da gjorde under prøvene. Mm. Så rykker de inn dagen etterpå i et helt nytt lokale, på med instrumentene, symfoniorkestret, kor og artisten alle sammen, åpner du der, og så spiller vi, og så ser vi hvordan det går. Og det var morsomt. Og det funket. Ja, det funket. Tror du? Ja, det funket. Ja. Og så er det, men så er det, det er ikke alltid om å gjøre at det er de store eventene. Det er ofte, det kan være vel så morsomt, spennende, og ikke minst utfordrende med små ting. Mm. For det blir så nært, ikke sant? Mm. Så vi gjør jo, vi gjør alt mulig rart, uten at jeg... kommer akkurat på eksempelet der, men det har vært så mye, egentlig, så det er vanskelig å velge. Ja, det forstår jeg. Du har hatt et utrolig spennende liv å oppleve mye, og det har vært veldig morsomt og hyggelig å få høre bare en liten del av det. For jeg vet du kunne ha suttet og fortalt det her hele dagen nesten, om ting som du har opplevd som veldig mange mennesker ikke vet om. Så jeg håper at de som har sett på nå har stiftet litt nærmere bekjennskap med Trond Lie. Han har opplevd
mye mer enn de aller fleste av oss. Så tusen takk for at du kom og fortalte litt om, om livet ditt. Og så lykke til med eventyrlig og alt som skal skje der fremover. Tusen takk.